Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi, og velkommen til en splitter ny video på kanalen. Ja, jeg vet jeg er flink til å legge ut videoer når jeg skal, ikke sant? Ja, det er en stund siden jeg har lagt ut en video nå, og jeg har ikke noen spesielle unnskyldninger eller noen gode grunner til at jeg ikke har lagt ut en video. Jeg har slett bare ikke vært i veldig Call of Duty humør, spesielt. Jeg tror det er sånn et par måneder siden sist eller sånn, jeg har skrudd på Xboxen. Jeg har ikke spilt noen Call of Duty det siste, det har stort sett gått i andre spill. Jeg har, for å forklare kort da, så jeg har på en måte en litt spesiell måte ting går på, fordi jeg har, se for deg en sirkel da, hvor det er tre forskjellige spill. For eksempel så har vi da Call of Duty øverst, og så har vi CS, eller Counter-Strike, på høyre siden deres, venstre siden, jeg vet ikke. Også da på andre siden der, siste delen, så har vi da LoL, eller League of Legends. Også, det går sånn en eller to måneder med hver ting. Plutselig så spiller jeg Call of Duty, og så bare plutselig en dag, så bare bytter jeg om til CS, og spiller jeg hele tiden, og så orker jeg ikke å spille Call of Duty, eller noen ting. Så bare spiller jeg masse av det, og så plutselig en annen dag, så bare bytter jeg om, og så går det sånn i sirkel hele tiden da. Og når jeg da er i Counter-Strike og LoL-perioden på en måte, så det er da jeg har liksom de lange pausene mine med ikke noe video på kanalen da. Og det har du kanskje lagt merke til før, med mindre du er ny, så velkommen. Men for dere som er gamle abonnenter, så har du kanskje lagt merke til at det er noen perioder hvor jeg ikke legger ut noen ting. Og det går lang tid, og så bare, ja. Så det er de periodene hvor jeg spiller noe annet enn Call of Duty da. Men når jeg spiller Call of Duty, så poster jeg så mye videoer jeg kan, og synes det er veldig gøy. Så akkurat nå så har jeg spilt veldig mye Counter-Strike, og akkurat begynt med LoL-perioden min, egentlig. Så, ja. Og vlogging og sånn, det har ikke noe med spill å gjøre, på en måte. Så jeg har egentlig bare ikke hatt noe fristelse til å lage noen videoer, og så har jeg ikke hatt noen særlig gode ideer til hva jeg kan lage, heller. Så, men jeg har prøvd nå de siste dagene å prøve å komme opp med ideer til hva jeg kan lage av vlogger og sånn da, så ja. Men nå skal ikke jeg bable mer om det her. Jeg får håpe jeg legger ut videoer hver tirsdag og fredag. Jeg skal prøve så godt jeg kan, men jeg kan ikke love noen ting, fordi det blir nok noe, da blir det nok bare vlogger eventuelt, med mindre jeg begynner med Call of Duty perioden min igjen. Men jeg regner med kanskje det blir en del Call of Duty videoer når Call of Duty, hva heter det, Advanced Warfare kommer. Da blir det nok en del videoer av det, så ja. Ok, men nok tullprat om det der. Det jeg egentlig skal snakke om i denne videoen her, er noen tips til hvordan du kan starte med YouTube. Jeg vet det er en del der ute som har lyst til å starte med YouTube og sånn, men ikke er helt sikker på hvordan de skal starte, eller hva de skal gjøre og sånn. Så jeg tenkte å komme med noen få tips da, til hvordan du kan starte med YouTube. Eller i hvert fall noen tips da, som kan forbedre deg om du allerede har startet eller noe sånt, så ja. La oss gå inn på det. Ok, jeg vil bare si aller først at dette her er noen ting jeg har kommet opp med selv, så det er mulig noen andre har noen andre meninger, eller noen andre ideer, eller ikke synes de tipsene her er noe særlig gode. Så gjerne skriv i kommentarfeltet også om det er noen andre ting du ønsker at jeg heller skulle sagt, eller at du heller har noen bedre tips da. Ok, så første tipset jeg har er at du skal drive med noe du ønsker å drive med. Det trenger ikke å være spillrelatert i det hele tatt, eller sånn her relatert. Det kan være gitarspilling, om du er dyktig i gitar, så kan du da spille gitar, eller om du er en skater, eller om du driver med speed art, eller altså da driver Photoshop, men da kan lage speed art. Altså, det er viktig at du driver med ting som du er flink til og ønsker å, eller ikke nødvendigvis er flink til, det var feil, men at du ønsker å drive med det da, du synes det er gøy å drive med det. Så hvis du ikke gjør ting du bare får views av, for eksempel, sånn at hvis du ikke liker å game League of Legends eller Minecraft da, er et godt eksempel. Hvis du ikke liker Minecraft, så ikke spill Minecraft bare for å få visninger. Ta heller og spill Skate 3. Nå er det ganske populært over tiden da, kanskje. Men ja, jeg kommer ikke på noe spesielt dårlig spill, men spill, eller ikke, trenger ikke å ha spill. Gjør hva enn du ønsker å drive med. Så lenge liksom seerne ser at du koser deg med det du driver med, så er det det viktigste. Ok, så tips nummer to jeg har er last opp til spesielle tider. Og det er jeg kjempeflink til, ikke sant? Ok, så som jeg da, for eksempel, som da skal laste opp en video på hver tirsdager og hver fredager klokka 4, som da jeg er kjempeflink til. Finn noen spesielle tider hvor du ønsker å laste opp, for eksempel Magnus skal spille Amnesia klokka 4 på fredag. Så hver fredag klokka 4 så laster jeg opp, eller Magnus laster opp da Amnesia, episode 1, 2, 3 og sånn. Så alle da visningene, eller alle seerne, vet da
at du laster opp Amnesia på fredag klokka 4. Ok, tips nummer 3 er å investere i hvert fall noen få kroner på noe utstyr. For eksempel, en god ting å ha er en god mikrofon. Det tror jeg vel, det er vel det mest viktigste, tror jeg. Å ha en ordentlig mikrofon. Før, for sånn par, tre år siden, så var det ikke så alt for viktig med det beste utstyret, den beste lydkvaliteten, den beste bildekvaliteten og sånn. Men nå i det siste så er det såpass mange som driver med YouTube at det er viktig å ha den absolutt beste kvaliteten det er mulig å få tak i. Så om du har en veldig dårlig mikrofon og sånn, så gjerne oppgrader den om du virkelig ønsker å gjøre det bra på YouTube da. Andre ting å investere penger i, om du ønsker å drive med gaming, relaterte ting, som for eksempel da er på Xbox eller PlayStation eller sånn, så er det også viktig da å ha et Game Capture card. Som for eksempel jeg bruker Elgato Game Capture, som er veldig bra. Det koster rundt 1000-lappen, tror jeg. Så ja, så det er viktig. Ikke bruk kamera her og film skjermen din. Det funker ikke. Ikke gjør det, ikke tenk på det engang. Det funker ikke. Ok, en annen ting som kanskje ikke jeg er et veldig bra forbilde til, men for eksempel Prebz og Dennis er ganske flink på det. Det er å ha sitt eget image, eller altså, hvis folk ser det her, eller hører det en sånn, så kjenner de igjen hvor det er fra, liksom. Som for eksempel Prebz og Dennis, temaet deres, eller liksom, fargetemaet deres for eksempel, er oransjt og gult, og ja, det er vel kanskje noen andre farger enn sånn, men, og fonter, og bilder, logoer og sånn. Det er ganske viktig å ha sin egen image på en måte, sånn at det ikke er bare masse tilfeldige bilder og musikk og sånn, men gjerne ha din egen introsang, din egen logo, og din egen fargetema på en måte, eller tema på selve kanalen din, som du har gjennom alle videoene dine og sånn. Det er ganske viktig, for da hvis folk hører det, eller ser det, eller noe sånt, så kjenner de godt igjen hvem dette her er da. Og jeg er vel ikke så veldig flink på akkurat å ha mitt eget image enda, kanskje. For jeg bytter mye på profilbilder og introer og i det hele tatt, men ja, så Prebz og Dennis for eksempel, de er gode på det da de har, for eksempel da, for å si det igjen, sin egen font som de bruker i hver video og på alt mulig ting. Vet ikke hva den fonten heter, men de har i hvert fall sin egen font. Og intromusikken som du hører i hver eneste video, og outromusikken. Ja, rett og slett sånne ting da, som er viktig å ha. Det er deres image, liksom. Ok, den siste tingen jeg har tenkt å si er, etterhvert som du har drevet med YouTube, kanskje sånn et halvt år eller år eller noe sånt, så, eller, trenger ikke å være det engang. Men i hvert fall når du har begynt å komme litt i gang, du har lastet opp en del videoer av det du ønsker å lage, så kan det være kult å begynne å samarbeide med noen. For eksempel, hvis du har 100 abonnenter, og du finner en annen som spiller Minecraft, og du også spiller Minecraft, og dere begge har omtrent 100-200 abonnenter, så kan det være kult å liksom da, den ene spør om dere har lyst til å samarbeide, og så begynner du å lage videoer sammen. For da, når dere gjør det, så ser da abonnentene på den ene sin kanal, oi, han driver også med Minecraft. Kanskje du skal gå over til han og subbe han og se på han, liksom. Så da låner dere hverandre og holdt opp sine abonnenter og sånn. Det er ingen som mister en sånn, det er bare en win-win-situasjon. Så det var de tipsene jeg hadde. Jeg håper dere satte pris på de. Jeg håper jeg hjalp dere litt. Det er sikkert mange som ser på denne her også som ikke behøver de, for de har ikke planer å starte med YouTube. Men takk for at du så på likevel. Så skal jeg prøve å få lagt ut noen videoer på tirsdag. Oi, det er ikke så lenge til det, egentlig. Så ja, vi får se hva det blir da. Jeg har noen ideer til hva jeg kan lage av videoer. Men vi får se, det tar mye krefter og tid altså, å lage de her, så det kan være at hvis jeg ikke er noe interessert i å legge ut noe spesielt spillvideoer eller noe sånt, så kan det være at jeg må redusere til kun én video i uken, og heller ha bare sånn vloggegreier som her da, og heller ha noe, ja, litt sånne ting. Vi får se, men foreløpig så har jeg det hver tirsdag og fredag, men ja, jeg skal prøve å skjerpe meg på å gjøre det. Så tusen takk for at du så på. Sett av en like om du satte pris på denne videoen her sånn, og eventuelt om jeg hjelper deg. Så ja, abonner om du ikke har gjort det. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!